Stavanger, the most beautiful city. Ifølge kalenderen er det sommer i Stavanger akkurat nå. Sommer, det betyr blå himmel, sol, 25 grader, badeliv, shorts. Stavanger har ingenting av det akkurat nå. Har vanvittig mye regn i vente. Dette er værutsiktene for kommende uke. I Spania der skal temperaturen stige. Den skal bare knappast lea seg i Norge. Vi kan håpe at Norge får litt av varmen ifra Spania. Ha en riktig, riktig god tirsdag, alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov veksen det! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.